Jeg skal fortelle en ganske usedvanlig historie om samarbeidet mellom to menn. Den ene fra byborgerskapet, professor i samisk og kvensk ved Universitetet i Kristiania, og det andre en mann som var en fattig reindriftssame og ble tukthusfange. Samarbeidet deres var om samisk skriftspråkutvikling, særlig bibeloversettelse, og det skjedde i de årene hvor fornorskningen virkelig satte seg fast i siste halvdel av 1800-tallet. Så de dannet altså motkrefter mot fornorskningen og har nok bidratt til å redusere skadevirkningen av fornorskningspolitikken. Min egen interesse på stoffet, det skyldes dels at professoren Jens Andreas Friis, han var bror til min oldefar, og han hadde veldig interesse for jakt og fiske og høyfjellet. Og det er en interesse som jeg deler, og i likhet med han så har denne interessen brakt meg til Finnmark, hvor jeg nå har vært i 43 år på rypejakt, og ellers mange ganger i året. Slik at det er en sammenfall mellom min slektning og meg selv. Og gjennom alle årene i Finnmark så har jeg da blitt kjent med samisk miljø og samisk kultur. Så jeg begynner først å fortelle litt om Jens Andreas Friis. Han var født i 1821. I en presteslekt på Vestlandet. Det er utgitt en dagbok som han skrev i ungdomsårene og studieårene. Og det er en beretning full av jakt- og fiskehistorie. Det var hans altoppslukende interesse. Og førte han til mye av det han skrev om, og som takt førte han til Finnmark. Han begynte å studere teologi. Det gjorde man i den slekta, og da han kom til Oslo, eller Kristiania den gangen, så traff han andre byborgere som hadde delt av hans interesse. Og de, blant annet professor i zoologi, Halvor Rasch, og forstmester Bart, og begge disse har jo skrevet mye om jakt og fiske. De hadde hovedkvarteret sitt på Setrene i Ringbufjellet, og derfra så lå de, og de var pionerer i jakt med stående fuglehund, med fluefiske og reinsjakt. Og særlig reinsjakta lå Jens A. Friis nær. Så han skrev en bok senere som het Til fjells i feriene. Jeger og fiskeliv i høyfjellene, som ble en populær bok skrevet av det sportige byborgerskapet og for det sportige byborgerskapet. Etter at de hadde jaktet mange år på Setrene, så fikk han satt opp en steinbu på det øverste punktet mellom Gudbrandsdalen og Setesdalen. Den heter Friisbua og står der ennå. Og det er senere lagt vei forbi, den heter Friisvegen. Der står det også en minnestein, reist av Norsk Jeger- og Fiskeforbund, om Kongsbukken. For det var jo sånn at da Karl den 15. var kronet i Trondheim, så reiste han ned Gudbrandsdalen, og bonden på Elstad sendte da beskjed til professorene som lå på Setra at de måtte skaffe reinkjøtt og rypekyllinger. Og da skjøt den Friis den største reinsbukken som er skutt i manns minne på Ringbufjellet, kalt da Kongsbukken, som kongen ble traktert med. Den sto senere på Zoologisk museum utstoppet i mange år og ble litt møllspist, og nå henger geviret på rådhuset i Ringebu. Etter at han var ferdig med å studere teologi, så hadde hans interesser dreiet heller mot språkforskning. Og der traff han Nils Vibe Stokflett. Stokflett kom som prest i Vardø i 1825. Han kunne ikke samisk, men fattet veldig interesse for det samiske språket, lærte seg det og oversatte Nytestamentet og katekismen. Og det var veldig kjærkomment, for det var 100 år siden det siste hadde blitt oversatt noe til nordsamisk. Så Friis tok fatt med dette arbeidet, studerte samisk og kvensk hos Stokflett, og så fikk han stipend og reiste til Finland, til Elias Lönnrot, som var grunnlegger av finsk folkeminneforskning. Blant annet har han skrevet nasjonaleposet Kalevala. Etter det så var han i Finnmark et halvt år, og da han kom tilbake så overtok han Stokflets stilling på universitetet som lærer i samisk og kvensk. Det var en stilling som var opprettet for å forberede
prester som skulle virke i Nord-Norge på så at de var litt forberedt på de språklige forholdene. Og senere i 1866 så ble han professor og var på en måte den fremste lappolog, som det het den gangen, i sin samtid. For allmennheten så ble han kanskje mest kjent for boka Laila, som de fleste kjenner. Det var egentlig ment som en folkelivsskildring fra reindriftsmiljøet, en beskrivelse av forholdet mellom bumenn og nomader og mellom norsk og samisk. Men det er en liten romantisk intrige i boken om Laila, som egentlig hadde norsk herkomst, men vokste opp i reindriftsfamilie, uvitende om sitt norske opphav. Og som hun da hun ble gifteferdig, så ville hun da heller ha den norske handelsmannen enn den samiske gutten som hun var tiltenkt. Så denne kom jo i 11 opplag, oversatt i 7 språk, filmatisert 3 ganger og til og med satt opp som opera. Mange husker kanskje filmene. En litt romantisk fortelling. Så han skrev også en bok fra sjøsamisk miljø som heter Ella, og han skrev fra russisk Lappland, Kloster i Petsjenga. Ellers er han som språkforsker, han er mest kjent, men han har også utgitt etnografiske kart, hvor det er angitt alle bosetninger fra Ofoten til Grense Jakobselv, hvor det med eget tegnsystem er satt opp om de snakker hovedsakelig samisk, kvensk eller norsk, om de i tillegg til sitt hovedspråk kunne noen av de andre språkene, og om de bodde i gamme eller i tømret hus. Og disse kartene de brukes fortsatt i kulturminneforvaltning og i forskning. Så den andre mannen, det er Lars Jakobsen Hetta fra Kautokeino. Vokste opp i en reindriftsfamilie. Så døde foreldrene tidlig, og søskenflokken på 6 fikk jo en veldig vanskelig tid. De hadde veldig få rein, kanskje en 20 stykker hver. Litt mindre enn det egentlig var mulig å klare seg med. Men etter hvert så ble jo Inga, en eldre søster, gift med Anders Bær, som hadde mer rein, og Lars flyttet da med de 12 år gamle. Og klarte seg da mye bedre. Lestadius var jo en religiøs skikkelse som startet en stor bevegelse i Nord-Finland, Tornedalen. Og den fikk stor utbredelse i det samiske miljøet. Så Lars og en gruppe ungdommer var hos Lestadius, bodde hos han og deltok i gudstjenester. Senere tok en del av Kautokeino-menigheten en noe ekstrem retning, og Lars og søsknene var helt sentrale i denne litt ekstreme retningen, som fjernet seg egentlig fra Lestadius sin lære. Slik at de var med på de urolighetene, først ved forstyrrelse av gudstjenesten i Skjervøy kirke, og da ble de straffet. Eldstebroren Mattis fikk 2 år tuktusdom. Lars fikk 5 dager på vann og brød. Men det var usedvanlig sterke dommer for bare å ha forstyrret en gudstjeneste. Uroligheten fortsatte utover høsten, og som vi alle kjenner til, så kulminerte det Kautokeino-opprøret i november 1852, hvor lensmann Bukt og handelsmann Rutt ble drept av opprørerne. Lars ble dømt til døden, og han ble dømt for å ha gitt lensmann Bukt den endelige dødelige skade ved å banke kniven inn i brystet på ham med en vedkubbe. Det var 5 dødsdømte. 2 ble eksekvert. Eldrebror Aslak og Mons Zombie. Mens 3 av de andre dødsdømte, som var ungdommer eller en kvinne, de fikk straffen omgjort til livsvarig tukthus. Så der satt Lars da, 18-19 år gammel, med en livsvarig tuktusdom foran seg. Så var det tilbake til Friis. Han hadde da, etter ansettelsen på universitetet, fått i oppdrag av Bibelselskapet å oversette Bibelen på nytt til samisk, eller revidere Stockflett sin oversettelse.
Stockfleth hadde jo lært seg samisk i godt voksen alder, og behersket ikke språket veldig godt, og språklig sett var hans oversettelse dårlig. Men da tenkte Friis at han måtte alliere seg med noen med samisk morsmål. Og han skrev da til fengselsmyndigheten og spurte om å få overført noen samiske straffanger til Oslo, slik at han kunne samarbeide med de i oversettelsesarbeid. Allerede noen år før så hadde Matti Zetta og noen andre vært på Oslo Tukthus. Men de var der så kort tid at Friis fikk ikke noe nytte av de. Men omsider så ble de 7 mannlige Kautokeino-fangene overført til Akershus festningsfengsel, straffanstalt. Det var landets strengeste fengsel. Inntil noen år før så het det faktisk Akershus festningsslaveri. Det var veldig kummerlige forhold. Fangene bodde i store, overfylte saler. Det var hardt steinarbeid. Det var veldig dårlig sanitæranlegg. De fikk bade på Akershus-stranda noen ganger i året, og en av de samiske fangene druknet da under en sånn bading. To andre døde etter kort tid, etter fengselsprotokollen, av brystsvakhet, men også av den store hjemlengsel og de forandrede livsvilkår de led under. Men tilsynelatende så klarte Lars Zetta seg godt. Han fikk i oppdrag av nystartet etnografisk museum å lage modeller fra dagliglivet i reindrifta. Etnografisk museum var egentlig bygget på samiske gjenstander da det startet opp. Og det var stor interesse fra mange universiteter rundt i mange museer rundt i verden etter samiske gjenstander. Slik at Lars tilvirket da hverdagsgjenstander og navnsatte de enkelte bygningselementene på samisk, av og til også på norsk, slik at det skulle være tydelig laget for undervisningsformål. Og disse arbeidene er helt usedvanlig nydelig utført. Det er en kunstner som har laget det. De er vakre, detaljrike, og det skal ha vært over 160 gjenstander som ble overført i etnografisk museum etter noen år. Ludvig Christensen Daae, fetteren til Jens Andreas Friis og hans nære venn, overtok som leder for etnografisk museum, og han reiste rundt med Lars Zettas miniatyrmodeller og byttet til seg andre gjenstander av interesse for museet med Lars Zettas arbeider. Slik at Lars Zetta, han er representert på museer både i London og i Washington. Han har vært i København, men det er nå tilbakeført. Og det var en stor samling på Norsk Folkemuseum etter hvert, etter at det ble overført dit. Dessverre så er det få av gjenstandene som er permanent utstilt. Det står noen på museet i Kautokeino. Men de fleste, og kanskje de fineste arbeidene, ligger nedpakket forskjellige steder. Og jeg synes jo det må være en stor oppgave å få en stor permanent utstilling av Lars Zettas arbeider. Da han kom til fengselet, da han ble fengslet, så kunne Lars Zetta antagelig ikke norsk. Han snakket samisk, og han snakket finsk. Det gjorde de fleste Kautokeino på den tiden, for de hadde vinteropphold i Finland. Han kunne nok lese, men han kunne neppe skrive. Kautokeino-fangene fikk ganske omfattende undervisning, både i lesing, skriving, norsk og også allmennfag. Og det var flere lærere som var engasjert i tillegg til Friis. Og etter noen få år i fengselet så behersket Lars skrivekunsten, og det er helt usedvanlige, vakker håndskrift. Og det finnes bevart, som jeg skal komme tilbake til senere, ti brev fra Lars Zetta til Jens Andreas Friis, som er bevart i dag i den håndskrevne form. Aldeles nydelig, akkurat som hans bruksgjenstander, miniatyrmodellene, er det utført med en kunstners skriveferdighet. Så etter hvert så begynte han da å oversette Bibelen, og det finnes en reportasje i noe som heter Skillingsmagasin, som var på reportasjetur til Akershus festning,
hvor de beskriver en overfylt fangesal, og i en krok så sitter en liten ivrig mann og skriver. Og det Lars Hetta, så sitter da i denne nok så kommelige tilværelsen og oversetter Bibelen ivrig. Han arbeidet jo i mange år med dette, og Friis og hans fetter da søkte om å få frigitt Kautokeino-fangene. De argumenterte med at de led spesielt under forholdene i fengselet, vant som de var til det frie liv som reindriftsutøvere. Og de var arbeidsomme og livlige, og de hadde innsett at de var villfarne under opprøret. Så tre av de gjenlevende fangene ble da frikjent, men Lars Hetta, på grunn av tidligere dødsdom, ble sittende igjen alene, ennå i 2-3 år. Og da søkte professoren igjen om løslatelse for Lars Hetta, og la til at de ville ha han med på en vitenskapelig ekspedisjon til russisk Lappland. Det hadde de fått penger av Stortinget til den ekspedisjonen, og de trengte Lars med. Og da ble han etter 15 år i fengselet omsider frigitt. Så de reiste, da tok hun mot han utenfor fengselet, og de reiste nordover sammen. På veien opp så traff de et prestepar som skulle var tiltenkt å virke i de kvenske områdene. Og denne prestekona skriver i sin bok at da Lars kom inn på handelsstedet i Bossekop, så trakk handelsbetjenten fram en kniv og sier, som mange hører, du kjenner vel denne du, Lars, og det skal ha vært en av mordeknivene fra opprøret. Slik at fortiden hang over han. Så reiste de da videre, først i Øst-Finnmark, i skoltesamisk miljø, og så var hovedhensikten med reisen var å studere de russiske samenes vilkår etter at de hadde blitt avskilt fra sine andre etter grensedragingen mot Russland i 1823. Så de dro langs kysten til Kola, og deretter tvers gjennom landet til Kvitsjøen, til Kandalaks, og studerte overalt folkeliv og språk og tilhøve ellers. Så dro de til derfra til Haparanda, og fetterne dro da til Helsinki, hvor Friis studerte forskjellige russiske skrifter fra samme område hele vinteren. Og Lars Hetta bega seg på hjemveien da, hele Tornedalen, og kom senøstes omsider tilbake til Kautokeino. Der giftet han seg med Berit Hansdatter Gaup, som 16 år gammel hadde vært med på opprøret, og hadde sittet 12 år i tukthus. Og de fikk etter hvert 6 barn. Livet var vanskelig. Han fikk et kort engasjement som omgangsskolelærer, men så fikk han også klar beskjed at med hans fortid var det utelukket å ansette han som lærer. Han var også best kvalifisert til en klokkerstilling, men på grunn av sin fortid fikk han ikke dette. Så han prøvde seg med fiske og sanking. Han var i Kvenangen hos sin svoger Anders Bær, som bodde der og drev fiske. Han var ved Hammerfestrømmen og klarte så vidt å skrape til livets opphold. Så fikk Friis omsider en avtale med Bibelselskapet om at Lars Hetta skulle få lønn for å fortsette oversettelsen av Det nye testamentet. Det var riktignok bare 30 spesidaler, og det er mindre enn en dagarbeider fikk i lønn i den tiden, og ikke egentlig noe man kunne leve av seg, slik at han måtte ha småjobber ved siden av. Han hadde på oppmålingsvirksomhet var han flere år tolk, og i folketellingen fra 1875 så står han oppført som bibeloversetter, rydningsmann, jeger og fisker. Men omsider så fikk han noe bedre vilkår og kunne konsentrere seg, i hvert fall i vinterhalvåret, om bibeloversettelsen. Og da den var ferdig og ble utgitt, så fikk han i oppdrag av Bibelselskapet å fortsette med Det gamle testamentet. Og han arbeidet hardt og ivrig med dette, etter hvert for noe bedre betaling. Og allerede etter 7 år hadde han Gamle testamentet ferdigskrevet. Arbeidsdelingen var sånn som det hadde vært i fengselet. Lars arbeidet med råteksten, og så sendte han videre til Friis, som reviderte mot norsk og gresk tekst.
Lars brukte nok også litt av den finske bibelen for oversettelse. Og det kom flere med i arbeidet, blant annet Jus Kviks da, fra Tromsø læreskole, var med mot slutten. Da Lars var ferdig med Gamle Testamentet, så snudde Bibelselskapet. De sa offisielt at de ikke hadde råd til å utgi Bibelen. Det kan nok være at de var påvirket av fornorskningspolitikken, som var da blitt veldig, veldig stram i de årene. I 1880 ble jo samisk forbudt som undervisningsspråk i skolen, og som senere ble bekreftet for hele landet. Ferdig med Gamle Testamentet, han hadde også andre oppdrag. Han Wolrad Voigts bibelhistorie på topp i hans forklaring. Han var veldig ivrig på å utgi salmbøker. Lars Hætta skrev selv salmer, som også er oversatt til norsk og står i norsk salmbok. Han var veldig ivrig og ønsket flere oversettelsesoppdrag. Men bortsett fra Bibelen så var det lite han fikk betalt for. Så var han sammen med Friis på en ny språkreise i 1876. Og i 1877 så reiste han ned til Kristiania og arbeidet med en samisk-norsk ordbok. Og de utviklet sammen da det samiske skriftspråket, som var gjeldende nordsamisk skriftnormal fram til 1948. Så det var en stor og omfattende innsats. Når de var i Oslo, så startet de på en ansøgning til kongen. Og det var om æresoppreisning for Lars Hætta. Og han samlet inn attester, og i 1884 så ble han innvilget æresoppreisning. Den tidligere dødsdømte morder ble av staten, fikk tilbake sin ære. Og i praksis betydde det at nå kunne han få stillinger i det offentlige. Og han ble da ansatt som kirketolk, og det var han de siste 10 årene av sitt liv. Dette samarbeidet mellom de to for Friis sin akademiske karriere var det helt avgjørende å ha Lars Hætta. Det var derfor han kom så langt som språkforsker. Og for Lars Hætta var samarbeidet helt avgjørende for løslatelsen, for æresoppreisningen, og at han resten av livet hadde et levebrød som oversetter. Om det i perioder var dårlig betalt. Det er en del kilder til Lars Hættas liv og samarbeidet mellom de to. Nasjonalbiblioteket har bevart 10 brev fra Lars Hætta til Jens Andreas Friis. Som sagt, skrevet i en alldeles nydelig håndskrift, og det har jeg fått trykket opp både i samisk og norsk utgave. Med litt sammenbindende tekst. Det er interessant å studere disse brevene, for de første brevene fra fengselet, de har holdt i en veldig ydmyk tone. Lars Hætta er angrende, botferdig, underdanig, nesten krypende. Og så gjennom disse 30 årene samarbeid så utvikler det seg. Det oppstår nærmest et vennskap mellom de to. Ganske usedvanlig i forhold til den tidens klasseskiller. Og i de siste brevene så er det en opplagt vennskapelig, likeverdig, jevnbyrdig tone mellom de to. Lars Hætta besøker Friis sin bror i Tromsø og hilser fra han. Han spør hvordan det går med fuglehunden hans. Og det er opplagt at det er skjedd noe i utviklingen mot Lars Hætta. En annen kilde er Sofus Tromholt. Mange har vel sett de fantastiske fotografiene som vel også er på UNESCOs verdenskulturarvliste. Han var en egentlig dansk lærer som bodde i Bergen og var selvlært nordlysforsker. Og i 1882-83 så oppholdt han seg i Kautokeino og studerte nordlys. Men som sagt, i ettertiden så er han mest kjent for disse fantastiske fotografiene med flotte portretter, blant annet også av Lars Hætta. Som mange sikkert har sett. Har det vel her, kanskje? Ja, jeg vet ikke hvor godt dere ser, men
Det er det kjente bildet der da. Så skrev han også, Sofus Tromholt, så skrev han artikler i Morgenbladet, hvor han gir veldig positive beskrivelser av det samiske samfunnet, og er tydelig begeistret. Og høsten 82 så hadde han jo møtt Lars Etta, og var voldsomt begeistret. En mest interessante personlighet blant hele det lappiske folken, og han skryter veldig av han. Senere så ble disse skildringene fra Kautokeino utgitt i en bok, først på engelsk og så på dansk. Og det og der er disse, i den norske utgaven, så er de positive omtalelsen av Lars Etta, de er utlatt. De er med i den engelske, men Tromholt kom på kant med den engelske oversettelsen som trykket slik han ikke ville ha det. Og derimot så er det en merkelig reisebeskrivelse av en reise helt i Sydankyla, hvor det var en polarstasjon hvor Tromholt ville besøke. Det var sent på året, snøen smeltet, elvene gikk opp, og det er jo en forferdelig lang reise med kjøreregn og hest, og han hadde hyret Lars Etta inn som reisefører. Og hele beretningen er egentlig en lang tirade av utskjelling av denne udugelige Lars Etta. Og det verste med han var jo at han oppførte seg som en likemann i forhold til Tromholt. Han kalte han kjære venn. Han skiftet ikke sendagress i fotøyet hans, og oppførte seg helt slik som om de skulle være på like fot. Og dette fant Tromholt helt utholdelig, og at han fant seg i dette, det er slik at han skummer av raseri. Han var nok så kolerisk, den samme Tromholt. Og det forteller nok også noe samme som historien som du ser utviklingen i brevene. Lars Etta, han var, da Tromholt var i Kautokeino, en velkjent bibeloversetter. Han var såpass kjent at det faktisk var en avisdisputt i Morgenbladet mellom Tromholt og Jens Andreas Friis om Lars Hettas vilkår og betaling. Han satte opp med oppdrag fra Bibelselskapet og oversatte de apokryfe skrifter. Han hadde møtt og samtalt med flere biskoper, forhandlet med biskop Wisløff om sin lønn. Han hadde vært med på vitenskapelig ekspedisjon, vært i Kristiania og arbeidet med det samiske leksikon. Slik at Lars Etta var gjennom sin utvikling ikke lenger den underdanige, ydmyke person, og var da ikke slik som nordmenn forventet at samer skulle oppføre seg. Han hadde nok fått en verdighet og en selverkjennelse som få samer i hans tid egentlig kunne tillate seg. Men denne posisjonen hadde også en bakside. Det kom etter hvert flere læstadianske vekkelser til Kautokeino, etter hvert også i samarbeid med Finnemisjonen. Og da holdt Lars Etta seg på avstand. Han holdt seg til den skeptiske sogneprest, og for det så ble han nok mistrodd av sine sambygdinger, og var nok på slutten av livet en nok så ensom mann. Friis var ugift. Han hadde en stor ungdomskjærlighet, som han skriver om i sin dagbok. Han fikk en sønn med sin husholderske, men døde i 1896 og ligger gravlagt på Vår Frelses gravlund. Lars Etta døde dagen etter. Da reiste Kautokeino kommune et malmkors på hans grav, som ennå står der. Det er nok slik at det har hvilt en viss skam over Lars Etta sitt minne eller Etta søsknene sitt minne i Kautokeino. En skam over den forbrytelsen de var tiltalt for. Og familien har nok kjent på den skammen. I forbindelse med den nye bibeloversettelsen som ble lansert for 2 år siden, da var det Lars Etta brukte 7 år på å oversette det gamle testamentet. Dette arbeidet har pågått i 30 år, og en stor gruppe meget lærde teologer og språkforskere fra både Finland, Sverige og Norge deltok og kunne
da lanserer Bibal 19 heter det vel. Da ble Lajetta feiret som en av de store personligheter i samisk historie. Det var kransnedlegging ved biskopen, og hans etterkommere sto rundt og fikk en slags oppreisning og anerkjennelse for det store arbeidet han har nedlagt for samisk kultur og samisk skriftspråk. Thank you.